Oi sann, det var visst litt glatt her. Litt lengre bremselengde enn jeg hadde tenkt. Og det kan være en utfordring når det er glatt, som på den banen her. Hvor stor blir forskjellen i bremselengde i 60, 80 og 100 km når du skal helt ned til 0? Vi har en relativt lett bakhjulstrekker her, og en tyngre firehjulstrekker, en BMW X1 og en MG4 her. Og så får vi se hvordan det går. Den 600 meter lange og brede testbanen på Lappland Proving Ground er perfekt for trygge tester av bremselengde. Vi bruker V-Box Race Logic, og den avslører svært interessante verdier underveis. Særlig 100 km i timen, med bremselengde på opp til 129 meter, og det er MG4 som stopper ved denne lengden. Hovedgrunnen til at vi kjører 100 km i timen som høyeste hastighet, er for å gi en indikasjon på hva som kan skje ved behov for rask oppbremsing på motorvei vinterstid. 80 km i timen er relevant for svært mange under vinterkjøring. MG4 stopper her etter snaut 76 meter, og kutter altså 53 meter fra forsøket i 100. I 60 km i timen går det mer stille og rolig for seg. MG4 kutter ytterligere 32 meter bremselengde, sammenlignet med 80 km i timen. Her er tallet 44,1 meter. Med andre ord, det holder med litt over en tredjedel av distansen som kreves i 100 km i timen. For MG4 øker bremselengden fra 60 til 100 km i timen med 193%, altså nesten 3 ganger så lang. BMW-en er 425 kilo tyngre enn MG4. Den viser seg noe jevnere og havner på 120 meter bremselengde fra 100 km i timen i generalprøven. Hovedforsøket ender på 119,3 meter, og det går stille og kontrollert for seg. I 80 km i timen blir forskjellen mellom letteste og tyngste bil mikroskopisk. MG4 på 75,7 og IX1 på 75,75 meter i hovedmålingen. Vi runder av begge til 76 meter. Vi noterer at forskjellen fra 100 til 80 km i timen utgjør 43 til 53 meter kortere bremselengde for de to bilene. I 60 km i timen kutter IX1 nok en gang meter sammenlignet med MG4, og det stopper etter 39,1 meter. Det er 5 meter kortere enn MG4 ved samme fart og med samme type dekk. Det bidrar også til at BMW-en får det største spriket mellom 60 og 100 km i timen. 40 km i timen forskjell gjør at bremselengden øker med 205%. Og dermed ender de to bilene likt i 80 km i timen. Skal du fra 80 km i timen til 0 på godt vinterføre, må du påregne opp mot 80 meter bremselengde. Det er meter du som regel ikke har når det skjer noe uforutsett på vinterveien. Spesielt dersom det er mye glattere enn forholdene på testbanen. Ja, nå har vi kjørt testen, og det viser seg at forskjellene på de ulike hastighetene er enorme, som er nok en påminnelse om å passe på farten når det er glatt. Forholdene her er ikke spesielt vanskelig, det er litt ruglete is under snøen, ganske godt vinterføre. Selv da blir bremselengdene lange. Vi skal selvfølgelig gjennomgå alle dataene og gi deg det i en egen sak på elbil.no. Så vil jeg også si tusen takk for at du ser på, fortsett med det.